Så en oppgave om rotasjon. Det er oppgave 7. A. Tegn firkanten ABCD i et koordinatsystem. Der A er lik minus 2,2, B er lik 0,5, C er lik minus 4,3, og D er lik 6,0. B. Merk av punktet E lik 0,2 og roter firkant ABCD 70 grader om E. Lykke til!